Dirigent, landsmøte, kjære gode FRP-hjerter. Hva kjenner du at du lever? Hvor henter du energien, latteren og gleden ifra? Og hva skal til for at akkurat du skal føle deg trygg? Tenk over det. Og så tenker du, tror du at det endrer seg når du bikker 75? Har du planlagt din alderdom? Tror du at den blir trygg? Å være 80 år og bli sendt hjem etter 14 dager på sykehus med lungebetennelse i en taxi, med en hurtigbåt, for så videre med en taxi hjem til et hus der ingen er. Der vannet er frosent, det er 25 minus, ingen har satt mat i kjøleskapet til deg, og ingen tar imot deg på trappa. Det er ikke varslet til din kommune at du faktisk kommer hjem fra sykehuset. En liten telefon kunne å endre det, sånn at man ikke var ensom og forlatt når man kom hjem. Takk Gud for drosjesjåfører som tok med seg denne mannen hjem og sørget for at noen fikk varme opp huset og handlet mat til han, som var ensom. Min farmor, hun brukte å ringe meg, og så sier hun, Line, kan ikke du komme og flytte litt på gardinene, det er noe sånn, de henger litt feil. Eller, Line, kan du spise middag med meg? Line, kan du smøre meg en brødskiva og komme med henne? Der satt hun i stolen sin og kjekket vinduet på alle folkene som gikk forbi. Og var ensom. Møste matløsten og ble tynnere og tynnere. Kjære landsmøte, å leve er faktisk mer enn å bare eksistere. Tryggheten, latteren, energien, lykken og gleden, hvor henter vi det? Vi gjør det jo i lag med andre. Å treffe folk, å bli sett, å bli tatt på, å få energi fra alle de vi møter, det er trygghet, det er å leve og være glad. Dette slutter ikke når du blir eldre. Tvert imot. Det er da vi virkelig begynner å kjenne på tomheten, ensomheten og ingenting å gjøre. Kjære FRP-hjerter, bli en turvenn. Bli en spisevenn. Bli en besøksvenn. Skap møteplasser og aktivitet i din kommune. I lag med de frivillige, i lag med deres bankende FRP-hjerte. Spre lykke, glede, skap trygghet. Bekjemp ensomhet. Vær en FRP-er som bekjemper ensomhet. Vær med og skap en trygg, god alderdom. Ta saken opp i ditt kommunestyre, og jeg gleder meg til våres nye eldreminister Åse Michaelsen skal få lov til å levere dere Leve hele livet i neste vekka, og den skal dere rulle ut i deres kommune med deres fantastiske FRP-hjerter. Takk.